Hei alle sammen, jeg heter Roy. Svein kan ikke være her fordi han mistet stemmen. I dag vi skal snakke om vakkert bygg. Så først skal vi snakke om hva betyr vakkert bygg. For meg, det betyr du kan se flyt fra utvikling til leveranse. Det kan også være lett å endre din byggprosess, og du kan lett forstå din byggprosess på kort tid. Så først, hva er forskjellen på automated build og continuous integration? Automated build betyr hva skal du gjøre? For eksempel kompilere, kopiere, og så videre. Og continuous integration betyr nå skal du gjøre det. Pluss kontekst. Kontekst betyr environment variables og parameter til byggscript. Jeg skal snakke om Bouvet.no-projekt. Det er prosjekt dere sett der. Vi brukte Final Builder for build script. Det er verktøy som koster penger, men Bouvet har lisens for det. Vi har lisens for 10 brukere. Kanskje du kan ikke se det. Okay. Vi brukte det fordi det er visuelt. Du kan se hva skal du gjøre. Du kan endre det lett. Og du kan forstå det lett. Du kan også se hierarki. Det er veldig viktig. Okay. For continuous integration vi har brukt TeamCity, fordi vi har allerede brukt TeamCity på episerver-avdeling. Også, jeg tror TeamCity er veldig brukervennlig. Vi skal se hvorfor neste. Her dere kan se vårt byggprosess. Vi har 4 byggkonfigurasjoner. Først byggkonfigurasjoner er CI, Continuous Integration. Og dette konfigurasjoner skal kjøre build script og byggscript på Final Builder. Så vi har et par build script, par byggscript, og vi har en byggscript for CI her. Vi har en byggscript for deploy til test, og en byggscript og et byggscript for brukes av et par byggkonfigurasjoner. Fordi vi trenger teste
byggscript for deploy, for deploy til produksjon. Og det kan være store problemer. Så først vil vi starte med et pattern jeg kaller shipping skeleton. Først uken vi har første måned vi fikk produksjonsserver. Så etter 3 uker fra start av prosjekt, vi har allerede startet deploy til produksjon. Og vi fortsetter deploy fra 2 måneder siden. For 2 måneder siden. Og vi fortsetter lage liten endre til bildprosess til vi hvor vi nå. Så hvor vi nå? Vi har tests, men ikke så mye. Men vi kan deploy rask. En med byggpattern vi har brukt det, jeg kaller build script injection. Byggscript på source control. Så byggscript version aware. Byggscript vet om code structure. Så hvis du trenger byggvisjoner fra 3 måneder siden, du kan gjøre det veldig lett. Fordi byggscript vet structure fra 3 måneder siden også. Men continuous integration bare event-drevet triggers. En mer byggpattern jeg kaller fill in the blanks. Det betyr vi har ikke hard coding, path names, test pages, testsiden. Vi får det fra environment variables, fra continuous integration server. For eksempel, det og det fra parameter, environment variables, fra continuous integration process. Så vi kan lett endre dem, men ikke endre byggscript. Vi har endret byggpattern. Jeg kaller build chain. Build chain, det betyr continuous integration og deploy til test triggered, drevet fra check-in og fra deploy til test drevet fra CI. Men du kan kjøre staging og production deploy bare manuelt. Vi har også et problem med sakte bygg. Fordi continuous integration, for eksempel ta kode fra source control og kompilere og kjøre tester. Men deploy til test trenger få fra source control og kompilere og kjøre tester og deploy. Og så videre. Så deploy til produksjon gjør
meste til. Så hvordan har vi løsen det? Hvordan har vi løsen det? Så jeg kaller den build pattern cumulative builds. Vi har brukt feature fra TeamCity, artifacts feature. Så continuous integration, kompilere, kjøre test, få fra source control, og publisere artifacts, output, DLLs, source kode, og så videre. Og da deploy til test, bruke artifacts fra CI. Så deploy til test ikke trenger kompilere og få fra source control. Så det bare gjøre deploy. Så det mye rask. Og også deploy til staging. Fordi deploy til test publiserer artifact fra deploy til endre bygg-konfigurasjoner. Så deploy til staging, bruke artifact fra deploy til test, og deploy til prod, bruke artifact fra deploy til staging. Så hvert bygg-konfigurasjoner gjør bare én ting. Så det mye raskt. Mye mer raskt. Hvor mye raskt? Du kan se her 34 sekunder. 1 minutt, 1 minutt, 1 minutt. Så vi kan leveranse endre til projekt på 4 minutter fra commit. Det alt. Det spørsmål? Og hvis du har enten helt forskjellige plattformer eller små forskjeller i versjonen av operativsystem, kan du fortsatt bruke metoden. Okay, let's see if I understood that. I tried. Hvis du utvikler på Windows, men du skal deploye til Linux, så går det? Ja, du kan bruke endre byggscript bare. Så du kan lage ny byggscript for deploy til Linux og bruke det. Så lenge du kan rekontrollere med repakke eller regjøre et eller annet, så har du jo det du trenger på neste sted. Ja. Du kan kompilere nightly build. Du kan bruke nightly build konfigurasjoner. Så da du kan kompilere 5 versjoner. Da kan ikke artefaktene gjenbrukes like enkelt. Du må trekke konfigurasjon ut av. Du kan publisere alle artefakt bare partial. I don't remember how to say that. Ja. Teste applikasjonen på flere operativsystemer, så kan du ha flere byggeagenter til en solsitterserver som kan kjøre ulike operativsystem. Så kan du sette at den skal for eksempel kjøres på alt. Blir det gjort? Altså, det jo ikke lurt å ha forskjellige operativsystemer eller forskjellige versjoner av operativsystem i de forskjellige miljøene, men det vanlig å ha det? Okay. What did you ask? Different OSs and different versions and different environments. Sure. But you can have, okay, so let me just move to English now. I practice only that part. But you can have parallel builds in different build agents, each one building a separate build configuration, and still publishing the artifact. And you can have a deploy that gets the artifacts from multiple builds, for example. And you can have... It's kind of an anti-pattern if you have to recompile something or repackage or something for, well, it's only an anti-pattern once you realize it's an anti-pattern, yeah, right? Exactly. Like debugging is an anti-pattern, yeah. Right? But only when you write tests, it's an anti-pattern. Otherwise, it's just a survival mechanism. Yeah. But yeah, I used to do the
the multiple steps all the time, and only in the recent projects we started doing this. Ja. Har det endret spørsmål? Okay. Tusen takk. Yeah. What? Yeah, sure, of course. Yeah. In English, actually. How about feature? Do you do everything from trunk or from the main branch of your? We keep things simple, so we just work on the master branch. Yeah. Yeah. So we only make things complicated when they need to start being complicated. The idea is that we start with the shipping skeleton, so it just at the beginning might say just hello world. And then later you add features. So we don't even have a nightly build here, for example. We might have a nightly build next month when the CI build becomes to be longer and longer. So you refactor just like you refactor code. So you start with something simple, and then when it's time you can start changing it. Because it's very small steps, it's not a big deal. Okay. Okay, tusen takk. Ha det bra. Ja, ja.